alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en video som overraskende mange av dere har spurt etter. Og det er 10 ting som irriterer meg. Jeg hadde egentlig tenkt at denne videoen her skulle være 5 ting som irriterte meg, men så kom jeg på 5 ting til som irriterte meg, så da ble det 10. Det første som irriterer meg er disse utrolig idiotiske dopapirdispenserne som er på noen av de offentlige doene rundt omkring, som er sånn at du drar ut bare ett tørk av gangen. Jeg trenger mer enn ett tørk. Jeg trenger ofte mange flere enn det, særlig hvis jeg har bom i lomma. Derfor så er det helt idiotisk, og så sitter du gjerne sånn, og jeg drar bare sånn sakte men sikker, for da kanskje jeg får med 2, ikke sant? Og så bruker du 5 minutter på å tørke deg, bare for at du skal ha med mer enn ett tørk av gangen. Skjønner ikke vitsen med dem. Syns du bare skulle tatt ned og kastet alle sammen, og så fått sånne vanlige fine dispensere, så man kan ta akkurat så mye dopapir man vil. En annen ting som irriterer meg veldig mye, er noe du ofte ser på internett. Det er egentlig bare der du ser det, for det er der gjerne folk kommenterer. Men folk som retter på andres skrivefeil og talefeil. For det første så finnes det så mange forskjellige dialekter bare i Norge, som gjør at kanskje man skriver ting litt annerledes. Det finnes også faktorer som dysleksi, som gjør at folk kanskje ikke alltid skriver ting helt riktig. Og da synes jeg det er ganske frekt, rett og slett, at den der kommentaren kommer med sånn stjerne, og så kommer liksom riktig skrivemåten. Hvis man gjør det selv, helt greit. Jeg trenger ikke å ha noen som min personlige rettskriver, som liksom, unnskyld, men det skrives ikke sånn, det skrives sånn, eller nei, det sies ikke sånn, det skrives sånn. Jeg trenger det ikke, jeg føler ikke for det, jeg synes det er helt idiotisk, fordi vi må lære å passe på oss selv, og ikke skulle passe på alle andre. Det å skulle rette på folk som kanskje bare har skrevet litt fort og skriver feil, eller som tror de har skrevet riktig, men skriver feil. Sier jeg bare. Tredje tingen er noe som jeg ser ganske ofte, og som jeg virkelig synes, når jeg ser det, så kjenner jeg på en måte inni meg at jeg blir sånn, ikke sant? Og det er voksne som sykler sammen med barn, og som forventer at barn skal ha på seg hjelm. De forventer at barn skal gå av sykkelen når de, og leie sykkelen over veien når de skal over fotgjengerfeltet, men som ikke gjør det selv. Og jeg skal være første til å innrømme at når jeg var liten, så når jeg syklet til skolen, så syklet vi og går hjemmefra med hjelm på. Ha det mamma og pappa, koselig å se dere på morgenen liksom, ses etter skolen. Og så fort vi var ute av syne av mamma og pappa, stoppet vi, tok av oss hjelmen og hang den på styret, og så syklet vi til skolen for hjelp. Tenk om vi skulle komme på skolen med hjelm på hodet. Men etter hvert som jeg har blitt voksen, og etter hvert som livserfaringen kicker inn, for å kalle den det, jeg har ikke den beste livserfaringen heller, men ok, er at hjelm er så utrolig viktig. Fordi det spiller ikke noen rolle om du er 7 år, eller om du er 40 eller 70. Faller du på sykkel og slår hodet ditt, så er det like ille uansett alder. Det er folk som har dødd av å sykle uten hjelm, fordi du faller og så slår du hodet ditt, og da går det dritt, rett og slett. Og særlig da som foreldre, så man skal jo på en måte sette et eksempel for barna sine. Jeg ser ikke helt den der om at dere må ha på hjelm, dere må være beskyttet, dere må gå av sykkelen og gå over fotgjengerfeltet, men vi trenger ikke, for vi er voksne. Jeg skjønner ikke den der. Så jeg vet meg selv at hvis jeg noen gang får barn, og de skal sykle, og jeg skal sykle sammen med dem, så skal jeg ha på meg hjelm, og jeg skal gå av sykkelen og gå over fotgjengerfeltet. Jeg setter veldig pris på de som går av sykkelen og går over fotgjengerfeltet, for det blir veldig klart og tydelig på at du skal over veien, og som en som kjører bil hver dag, så er det veldig vanskelig for meg når du kommer en syklende på fortauet, så er det veldig vanskelig å vite helt klart om de skal over fotgjengerfeltet eller ikke. Går de av sykkelen, så er det ikke noe tvil, da skal de over veien, da stopper jeg og slipper dem fram. Til alle dere voksne der ute som sykler uten hjelm, ta på dere hjelm. En annen ting som irriterer meg veldig, er klissete fingre. Jeg hater å være klissete på hendene, jeg hater den der følelsen av når du tar på noe, og så klarer du å slippe det fordi du er klissete på hendene. Nei, nei, nei. Jeg elsker jo å bake, jeg elsker å lage mat, men når det kommer til bakinga, altså hvis jeg må ta i en deig, så blir jeg litt sånn fordi at jeg, nei, den der å være sølet på hendene, det er et eller annet med det, fordi at da kan jeg ikke gjøre, altså hvis jeg blir sølete på hendene, så kan jeg ikke gjøre som jeg vil på en måte. Det er ikke alt jeg kan ta på, jeg kan ikke ta bort håret hvis jeg har lyst til det. Altså jeg kan jo, men da blir det også klissete. Så er det dette med bedrevitere og livspolitiet, som jeg kaller de. Når jeg sier livspolitiet, så mener jeg da sånn som mamma-politiet, matpolitiet, alle disse
personene som sitter rundt om i verden og tror at de vet så mye bedre enn alle andre, og som ikke har noe problem med å fortelle det til folk. Man ser det særlig på det med foreldre, særlig mammaer, er veldig kjappe til å fortelle andre hvordan de skal gjøre med sine barn, uten å egentlig vite hva som fungerer for den andre familien. Du ser rett som det er at nei, det er ikke sånn man gjør det. Nei, du kan ikke gjøre det sånn. Bruk heller sånn. Det er så ofte da man får kommentarer, stort sett i alle, liksom, det må ikke være på YouTube for å få dem, men det er så mange andre som mener at de har riktig syn på hvordan du skal gjøre ting, eller hvordan du skal leve, og hvordan du skal... Ja, du gjør så mye feil da, får du pekt ut ofte. Amerikanere er helt kriminelle på det her, og jeg synes Norge tar igjen ganske kjapt. Jeg husker bare Maria fikk liksom en kommentar om at hun ikke kunne røre med en viss type sleiv i kjelen og sånn. Altså, det er ingen som bestemmer det, det gjør du jo akkurat som du vil med. Jeg tror ikke det finnes noen form for sleiver som er mer egnet til røring enn andre. Altså, selvfølgelig, du har visper og sånt, men dere skjønner hva jeg mener. Det er så mange som har så mye synspunkter på hvordan du gjør ting, og hvordan man bare prøver å leve livet sitt. Jeg liker å lese kommentarer på Facebook, for jeg er veldig glad i det å rapportere kommentarer som jeg synes drar litt langt, da. For eksempel da, at man skal ha så mye kommentarer på at en gutt har på seg noe rosa, for eksempel. Hvorfor i alle dager lar du gutten din gå i rosa genser? Bare sånn... Kanskje han hadde lyst til å ha på seg rosa genser? Altså, alle gjør jo det de mener er best for seg og sin familie, da, hvis det gjelder sånn som mammaer og sånne ting. Nå kommer liksom den halve som jeg snakket om i sted, som gikk litt sånn under, inn i hverandre, og det er matpolitiet. De som mener at de har full rett til å fortelle deg hvordan du bør spise, eller at du ikke skal spise noe, eller at du må spise mer sånn, mindre sånn, ikke så mye sånn. Det har blitt en sånn kultur. Åh, jeg må kommentere for at jeg synes denne personen spiser feil, og så gjør man det, og så har man jo absolutt ingen rett til det. Mange gjør det kanskje fordi de føler at de kommer med tips og råd og sånne ting, men så er det jo også handler om måten man gjør det på, da. Hva med det å la folk leve sitt liv, på en måte? Det å passe på seg selv, hvis ikke du liker å spise en ting, så ikke spis det. Men du har på en måte ingen rett til å fortelle alle andre at de ikke skal spise det heller, på en måte. Så alle i matpolitiet, mammapolitiet og alle disse bedreviterne kan nå pensjonere seg, gå ut av politistyrken, og så kan man på en måte bare passe på seg selv. En annen ting som irriterer meg er når jeg setter meg inn i bilen, slår på radioen, og så får jeg med meg liksom det siste halve minuttet av en sang jeg synes er kjempefin. Jeg skjønner jo at det er radio nå, at jeg alltid kan sette på Spotify, men det er ikke alltid jeg vet hva sangen heter. Og så de radiokanalene jeg hører på da, de har dem å spille liksom de 10 samme sangene hele tiden. Så jeg får jo ofte høre den, men så klarer jeg aldri å få med hva den heter og sånn. Og da er det så irriterende når man setter seg inn i bilen, skru på tenninga, og så kommer liksom den siste halve minuttet og spør sånn, åh, men jeg vil jo høre hele. En ting som kanskje gjør meg mest irritert, i hvert fall sånn topp 3, er når jeg prøver å hjelpe mamma med PC. Altså, jeg er ikke en PC-person som kan mye om PC og sånn. Kan jeg mer enn mamma? Ja. Og jeg hjelper mer enn gjerne mamma med PC. Jeg vil si hun er litt sånn utålmodig. Denne videoen kanskje vil motsi meg når jeg sier det her, men jeg blir sjelden irritert. Jeg kan liksom bli sånn, inni meg. Men det er veldig sjelden jeg sier eller uttrykker den irritasjonen høyt. Men når jeg prøver å hjelpe mamma med noen PC-greier, så blir jeg, altså da har jeg ikke lunte i det hele tatt, da tror jeg, da har jeg minus lunte. For eksempel da mamma ringer meg, og så skal hun ha hjelp til et eller annet, fordi det har dukket opp et vindu på PC-en som hun ikke vet hva hun gjør med. Og så sier hun, ja, nå var jeg inne på sånn og sånn, og så dukket det opp et vindu. Og så sier jeg, ok. Og så vil hun da gjerne lese, og så som regel da, så er det sånne vinduer som jeg vet at man bare kan enten trykke avbryt på, eller ok. Og så sier jeg liksom, ja, men mamma, den kan du bare kutte ut, liksom. Bare trykk avbryt, eller trykk på krysset. Jo, men. Og så sier jeg, nei, men mamma, det går helt fint. Trykk på krysset, eller avslutt. Nei, men det står, ikke sant? Og så skal hun helst da lese alt som står i det vinduet. Når hun da har gjort det, så sier jeg, ja, du kan bare trykke avbryt, eller krysset. Og det har ikke noe med mamma å gjøre. Det har noe med det at jeg ikke helt funker som en sånn PC-hjelp-person når det kommer til meg og mamma. Hvis jeg skal hjelpe mamma med PC, så må jeg sitte foran ved PC-en henne, så må jeg ordne det helt selv. Det nytter i hvert fall ikke å gjøre det på telefon. For det første så er det litt vanskelig når man ikke ser det, men for andre så igjen så er det denne minuslunta da som kommer fram. Nest siste tingen er frekkheter, eller frekkhet og urettferdighet. Hvis jeg ser at det skjer noe som jeg synes er fryktelig urettferdig og sånn, så blir jeg veldig sånn, jeg blir veldig varm inni meg, da blir jeg litt sånn, jeg blir kanskje mer sint enn irritert.
Jeg er vokst opp med å høre, hvis ikke du har noe snilt å si, ikke si noe. Det er det mange som burde sagt til seg selv hver dag. Man trenger ikke å kommentere på alt man ser hele tiden. Og det er så enkelt å la være å si noe også, egentlig. Det er mye som irriterer meg, eller som jeg synes er teit og rart rundt om i verden, men jeg går jo ikke rundt og sier det. Ser jeg noen på en YouTube-video som gjør noe rart, så skriver jeg det ikke. Jeg bare tenker, ja, denne personen valgte å gjøre sånn, greit. Siste tingen som irriterer meg, er når jeg får frekkheter, at jeg ikke kan være frekk tilbake. Og det har jeg og Pia ofte opplevd også, sånn i diskusjoner med noen av dere som ser på. Det er ikke det at vi vil være frekk tilbake, men vi prøver jo alltid å svare med en hyggelig tone. Noen ganger så er det veldig vanskelig, og noen ganger så prøver vi på en måte kanskje ikke å svare på det, bare for å ikke liksom lage noen stor diskusjon ut av det. Da fører det gjerne med seg mer frekkheter. Og da er det veldig vanskelig å ikke være frekk tilbake, for det er jo litt den der, hvis noen står og sier til deg, du er dum, så har du lyst til å si tilbake, nei, du er dum, ikke sant? Altså, du har liksom lyst til å svare på samme måte, men man kan jo ikke det. Da blir det i hvert fall ikke noe hyggelig, hvis man skal drive sånn og slenge dritt rundt omkring hele tiden. Men det er noen ganger veldig irriterende det at man ikke kan svare med samme lyd som man får mot seg. Litt sånn om det jeg snakket om i seg, så føler jeg det innimellom at det blir litt urettferdig, at folk kan føler at de kan si hva som helst til meg, men jeg må alltid tenke liksom, åh, hvordan kan jeg svare på en hyggelig måte, ikke sant? Ha en fin dag. Men igjen så ville jo dere gjerne høre hva som irriterte meg, så da ble det jo 5 ting mer enn det jeg hadde tenkt til, men jeg kom alltid på mer ting. Hvis dere har lyst til å fortelle meg noen av de tingene som irriterer dere, så kan dere gjerne gjøre det i kommentaren under her. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!